Hei! I dag så skal jeg fortelle dere en historie som handler om Jesus og barna. Det er en historie som står i Bibelen, og her ser dere min Bibel. Og inni den Bibelen der, så har jeg lagt et fint bilde. Nå skal dere få se. Det synes jeg er så fint, et bilde. Det bildet har jeg fått av han som er sokneprest i kirken vår. Han heter Bjørn, og han har gitt meg det bildet. Og jeg synes det var så fint, og derfor har jeg lagt i Bibelen min, sånn at jeg kan ta det fram, og så kan jeg se på det, og så kan jeg alltid huske det. Som dette bildet forteller. At Jesus, han er veldig glad i alle barn, og han ønsker at barna skal komme til han. Og det er viktig å huske på. Og dette har jeg lyst til å fortelle deg om nå. Det er en historie om når Jesus var sammen med vennene sine, de som vi kalte for disipler. De var veldig glad i Jesus, og de fulgte Jesus overalt. Og så var det sånn at det var mange andre mennesker som hadde begynt å skjønne det at det var noe veldig interessant med Jesus. Han var så flink til å fortelle historier, og når han fortalte så var det som om at det skjedde rett foran øynene på det han fortalte. Ja, det var så spennende. Derfor så prøvde de å komme og hver gang de visste at Jesus var i nærheten, så prøvde de å få en plass nært Jesus. Sånn at de kunne høre når han fortalte. Og noen ganger så var det sånn at disiplene, de vennene til Jesus, de følte at de måtte passe litt ekstra godt på Jesus, for han måtte jo bli sliten. Og så mange mennesker skulle alltid være sammen med han og komme etter han. Det måtte være så tungt, tenkte de. Jesus, du må jo være så trøtt. Nå skal vi passe på at du kan få være litt alene. Og så tok de med Jesus ut i båt, og så tok de han med opp i fjellene. Men uansett hvor de var, så fant menneskene ut hvor Jesus var. Og så kom de etter. Men Jesus, han likte jo det. Men han trengte litt hvile også av og til, for han var jo et menneske. Og vi trenger jo alle å sove og slappe av. Så det var fint at disiplene hadde omsorg for Jesus. Akkurat denne dagen, så var det nok litt sånn at de ønsket at Jesus skulle få være litt alene, og de ville nok kanskje ha Jesus litt for seg selv. Men så strømmet det plutselig på masse folk. Og så så de at det kom så mange kvinner. Og ofte i sånne forsamlinger så måtte kvinnene sitte lengst bak, og mannfolka de kunne sitte foran. Det var litt sånn på den tida. Og barna, de skulle i hvert fall bakerst, for de kunne jo forstyrre. Men denne dagen så tok alle mammaene med seg barna sine, og så trengte de seg gjennom folkemengden, og så prøvde de å komme helt nært opp til Jesus. Og når disiplene så dette, så mannet de seg opp, og så tok de mot til seg, så sa de, nei, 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 stopp! Her kan ikke barna komme. De må helt bakerst. De må ikke forstyrre når Jesus skal fortelle historier. Vekk med dere! Da reiste Jesus seg opp. Stopp, sa han. Ikke gå. Disiplene ble veldig forundret. Stopper han barna opp og sier at de skal være? Kom her, sier Jesus til alle barna og mammaene. Og så ser han på disiplene sine. Så sier han, dere må ikke støte barna bort. Og det betyr at dere må ikke piffe barna vekk. La barna få komme til meg.
Jeg glad I barna. Jeg ønsker å være sammen med dem. Og barna viktige I Guds rike. Ja, så sier Jesus. La de små barn komme til meg. Og hindre dem ikke. For Guds rike hører barna til. Dette var underlig, syns disiplene. Guds rike hører barna til. Ja, sier Jesus. Den som som et lite barn, den skal få se Guds rike. Vi har masse å lære av barna, sa Jesus. Og så inviterte han alle barna fram til seg. Og så tok han barna, ett av gangen og to av gangen, og kanskje til og med tre av gangen, satt de på fanget. Og så velsignet Jesus barna. Og det å velsigne, det betyr at Jesus ber for barna. Og la det skje gode ting og masse kjærlighet rundt barna. For Jesus, han kan jo gjøre mirakler. Så det å få Guds velsignelse, få Jesus velsignelse, det noe av det beste vi kan få. Og så ga han denne velsignelsen til barna. Og de ble så glad. Og så tror jeg nok at Jesus lekte med barna. Og at han hadde det kjekt sammen med dem. For sånn tror jeg nettopp Jesus var. Jeg tror han lekte med barna, og at han viste dem omsorg på mange måter. For det viser denne historien som vi har hørt nå. At Jesus glad I barna, og har masse kjærlighet til barna. Og nå tenkte jeg at vi skulle synge en sang. Og det den sangen som heter Jesus troen min. Så skal Eivind spille. Han troen vår, og at Jesus han vil alltid være hos oss. Så skal vi be sammen. Kjære Gud, ta hånden min. Slipp den aldri ut av din. Led meg på din vei I dag, og gjør meg trygg og god og glad. Amen. Ha det bra, og tusen takk for at dere ville høre på. Det var kjekt å være sammen med dere. Ha det!